skjer nå? Nå har vi vært på hotellet og dusjet etter at vi har spilt litt fotball. Vi har altså spist ganske digg mat som var inkludert i hotellet. Det var digg, var det ikke det? Ja, det var fint. Så nå er vi snart fremme på Torvastad Kultursenter eller noe sånt, hvor vi skal spille konsert for masse barn og ungdommer. Så det skal jo bli litt av et leven. Etter gig så skal vi sove på hotellet i 3 timer kanskje. Og så skal vi kjøre til flyplassen og spille konsert i Oslo i morgen tidlig-ish, vil jeg si. Klokka 12. Det klokka 3. Ja, vi spiller vi 3. Vi skal i hvert fall møte Get in 12, ja. Også lydcheck. Ja, ja. Og så skal vi hoppe rett i bilen etter det og kjøre til Göteborg. Og spille der. Tre konserter på 24 timer. Det blir digg. Se på Ville, se hvor digg han synes det blir. Vi må bare nyte det. Jeg aner ikke om jeg kjører litt med og klart. Tusen hjertelig takk. Gjøran, du sa noe til meg i sted. Om et band som spilte før oss. Ja. Altså bandet som spilte før oss. Fengene spilte takkel. Hey. Ja, det var det. Det var Big Jesus. Det er det bandet. Det var bandet. Og Good Intentions. Fy faen. Det var dagens regn. Det var det hvis man så, men jeg så. Hvordan var det? Ja, fy faen. Det blir stjert. Det blir stjert. Den kommer på den neste lurplassen. Kjør da, Gjerte. Nå har jeg spilt et helvetes konsert foran kids som går i 6. klasse til 3. året på videregående. Det var jævlig funny greier, ass. Nå ligger vi i bilen, hjem til hotellet, dusje, sove, opp klokka 5 eller noe sånt, 5:30. Skal vi kjøre til flyplassen, fly til Oslo, spille Vulkan, kjøre til Göteborg, spille dritten ut av Göteborg. Min private mobil, og så går du inn på bildene og endrer bakgrunnen. Hva er bakgrunnen? Hva har du blitt? Jeg har det alt. Du må være den største idioten jeg noensinne har mørkt, Ørjan. Det er jo ikke en test i det hele tatt. Men vi går til Oslo. Her er det fint, her er det godt vær. Nå skal vi bare fikse litt ting, og så skal vi spille konsert. Kan man få en god vinkel av det her vogn der? Veldig bra vogn. Ja, flott. Ja, det er godt. Ja, det er bra. Vi må snakke om at... Hva sier? Vi må komme oss på reparasjonen. Det er bare Schrödingers katt. Bare la den ligge der. Det er ok nå. Altså, aldri åpner den opp. Ja, hvis vi snur den om en time, så er den... Gud, om vi snur den nå, så er det momentet. Da er den ødelagt. Nei, men enda, altså, nå er den midt mellom. Det er ingen av dere. Nei. Den ligger på veggen. Det kommer an på hva vi gjør nå. Om vi snur den, eller ikke? Jeg tenker vi bare lander... Det er jo din feil. Er det min feil? Er det din feil? Kan jeg få en trommel? Åh! Oh. Shape out of style.
Forferdelig. Fint. Det er forferdelig fint. Har du ingenting å dele? Den ble tatt ut. Faen, hva skal du gjøre med det? Det liksom det som skjer da. Ja, hold hver deres hand på, som baket deg. Dere eier barna her i lag. Barn. Jeg tror det blir seg ut, og så smitt. Barnet er lenger ned. Ikke hold armene der. Der ja, der har han smakt her den her. Du deg ned. Han vil ha den ikke, han vil ha den ikke. Der ja, der ja. Vær glad, dere er foreldre nå. Hva er hjerte? Ja, det må mer inn på midten. Der. Den er også død. Spread. Spread? Nei, ikke sånn. Så zoomer du oppe på høyre skulder med, så du får litt med de folkene bak. Det här är så skit.